lære det. Bare en sånn keep on rocking in the free world. Det er det kuleste punktet vi vet om i hele verden. Jo, jeg må bare nesten sove der. Men jeg flipper gresset opp. Det andre ser den almenne oppfattning. Vi er på turné med Oslo S nå for øyeblikket, og skal gjøre seks konserter sammen med deg. Så skal vi spille med Turboneger, litt som disse, i Kristiansand. Med Oslo S også. Så det blir bra. Det blir knallbra. Vi gleder oss vilt til det. Det er sånn dream come true, altså. Ja, det er kult. Vi er Blod i Alvor. Sjekk ut den nye skiva vår, Mørkets Frambrud. Vi spiller på Oslo Tattoo Convention første helga i mai på Eldorado.